Ja, veldig god tirsdag og velkommen til videobloggen. I dag så skal vi starte Goldie. Vi har ikke hatt start på Goldie siden koronaen startet. Så det vil si faktisk ikke siden slutten av februar. Det er egentlig ingen god grunn til at det skulle være noe særlig problemer med å få start. Jeg tror batteriet skal være fullt ladet, og er det ikke? Batteriet er ikke fullt ladet. Ja, det var jo trist. For da er det litt verre å få start. Ja, vi må sette på laderen. Ja, da er det ikke noe annet å gjøre enn å smøre seg med litt tålmodighet. Ja, nå har det gått et par timer. Vakker lyd. Varme. Ja. Ja. Nei, dagens prosjekt var 100% vellykket. Etter at vi fikk lade batteriet. Da vil jeg bare ønske alle sammen en koronafri dag. Her begynner det å bli ganske varmt etter hvert. We'll be right back.
tog et vedtak på å legge ned en næring. If you don't have any art, you're pretty much lost.